er borgertommelen i arbeid her igjen. Rich Rats Filbom. Og avslører at prisen går til Seimen! Gratulerer. Ja, stor applaus. Takk, tusen takk, tusen takk. Takk til deg, Knut. Bare hyggelig. Vi må takke, det er noen viktige personer vi må takke, og det er Kjell Helge Trollsås for all hans vitenskap, og Turboneger for at de endelig har skjønt det. Jævlig bra. At det er på tid. Takk. Det er en bra skiver. Gratulerer. Gratulerer. Gratulerer.